Som Sol Helse Finlands ambassad? Ja. Hallo? Hallo, ja. Ja, hallo. Jeg heter Espen Thoresen, og jeg ringer fra Stockholm. Og vil gjerne ha hjelp til å komme meg hjem. Ja. Og du har ringt til Finlands ambassad i København? Jeg er i på Stockholm. Ja, jeg forstår godt. Du ringer fra Stockholm. Penger, og jeg vil så gjerne hjem. Ja, men du ringer fra Stockholm, og jeg er i København. Og lurer på da selvfølgelig om dere kan hjelpe meg med litt med finansieringen. Nei, og komme meg hjem til Oslo. Jeg er i København. Oslo, ja. Nei, jeg er i København. Hallo? I Danmark. Jeg hørte hva du Stockholm, sa, men jeg er i København. Og vil gjerne ha hjelp til å komme meg hjem til Oslo. Ja, men så ringer du norsk ambassade i Stockholm. Ja. Jeg har altså ingen penger. Nei, men du ringer kan du være så snill ambassade. Og hjelpe meg? Vil du høre på meg? Jeg vil hjem til Oslo. Du skal ringe til norsk ambassade. Jeg er i Stockholm. Stockholm, ja. Jeg heter Espen Thoresen og vil gjerne hjem. Kan du hjelpe meg? Nei, fordi at jeg er i... Skal jeg snakke langsommere? Forstår du? Er det vanskelig å forstå norsk, kanskje? Hva? Hva sier du? Ja, jeg heter Espen Thoresen. Ja, men det har jeg forstått, og du har prøvd å få hjelp til å komme til Stockholm, Oslo. Og vil gjerne ha hjelp til å komme meg hjem. Jo, men du lysner ikke og sier at jeg befinner meg i... Jeg er i Stockholm. Ja, men jeg er i København. Og har ingen penger, og jeg vil så gjerne hjem. Ja, men jeg er i København i Danmark. Og lurer på da selvfølgelig om dere kan hjelpe meg med finansieringen og komme meg hjem til kan Oslo. Du vet, ja. Kan du være så søt og lysne? Ja. Du har ringt i København i Danmark. Ja. Jeg kan ikke hjelpe deg. Ja, men, jeg sitter i Danmark. Hørte du ikke hva jeg... Jeg er i Stockholm. Ja, men jeg er i København. Og vil gjerne ha hjelp til å komme meg hjem til Oslo. Forstår du? Nei, jeg forstår. Er det vanskelig å forstå norsk, kanskje? Jeg forstår hva du sier, men nå skal du lysne på meg.